Velkommen skal dere være. Det er en ære å introdusere andre episode av Ways of Sitting TV. Mitt navn er Maurice. Mange av dere vil nok kjenne meg. I 100 år var jeg aktmodell på Statens Kunstakademi. Min tragedie, skal dere vite, er at jeg elsker kunst. Men tegne og male, nei, det kan jeg lite. Så mitt bidrag er min kjærlighet til skjønnhet, skjemt og bøl. Når en sladrekjerring drikker øl, er jeg kruset som en epleskive. Ved første slurk får hun en skrekk i livet. Så munnen spruter mer øl enn ord. Når tante taler som en skjebnekor. Og jeg er en stol. Hun ser seg klokt omkring. Så setter hun seg boms på ingenting. Og veldig latter vitne overalt. Og at humøret steg da henne falt. Og alle sverger mellom latteskrall. Og at livets høyde er tantefall. Det er jo deres første dag som au pair på Nasjonalmuseet. Det er like før sommerferien, så vi trenger å rydde opp litt. Alt skal bli skinnende rent. Dere må tørke støv, organisere alle tingene. Og til slutt så skal vi ut og rense statuen til Tordenskjold. Han er jo en helt. Han har vært gjennom ganske mye det siste. Fått kritikk for slavehandel. Han har en feiring 8. juli. Viktig at vi tar en ekstra god rens. Vekk med all skitt. Her er også en video om Nasjonalmuseet, så dere kan få litt informasjon. Det er veldig viktig. Her er hansker, så dere kan være beskyttet. Covid-19, ikke sant? Her er en mopp. Den er til gulvet. Og den ligger du tilbake igjen til meg når du er ferdig. Du får støvposten. Den er til å tørke støv med. Den gjør ikke så mye rent, men du må jobbe hardt. Ok? Ok. Så kan dere komme tilbake igjen til meg, så kan jeg sjekke hvordan det har gått. Ikke sant? Veldig bra. Det er bra dere er her. Det står avduket 1901. Det er lenge siden. Ja. Historien er veldig viktig. Så tar vi baksiden også. Ok. Ikke glem baksiden. Ja, riktig. Så jeg kan call my mom and say I have finally found a job, yeah. In the art field at National Museum. He's some hero of the war or something against Sweden, and a slave trader. Han kriger. Det er jo faktisk litt stas å være der. Alt er veldig alvorlig og ordentlig. Og samme volym og samme nivå på alt. Det er liksom ikke noe sånn av underholdningens eller kunstens dramaturgi. Alt er bare helt flatt og jevnt, og alt har like stor verdi. Det er interessant, for man sitter og faller nesten i søvn, og så plutselig så skjer det. Hva sa hun nå? Det er ganske spennende. Og så er det...
utrolig overraskende å få vite at det blir ikke tatt opp. Det finnes ikke noe dokumentasjon av det som skjer der. Nå har vi gått flere runder og spurt flere. Nei, det finnes ikke. Sånn er det ikke i Norge. Det er sånn i for eksempel Tyskland og Storbritannia, men ikke i Norge. Det er særlig to ting som har vært fascinerende for meg. Det er printersaken, som var helt en ren krim, og hvor aktor virkelig briljerte, var så jævlig bra. Det var... For hun rota veldig mye sånn i forkant, og det var liksom, jeg tenkte, hva er det med henne? Det var liksom, jeg skjønte ikke hva hun holdt på med, men så plutselig, så begynte Bertilsen å slappe av, og så plutselig festet hun grepet sånn steg for steg. Men du søkte på en printer, fant den printeren. Time senere ble det kjøpt en sånn printer på Sandvika Storsenter. Og bare et kvarter etter det handlet du i butikken ved siden av, selv om printeren ble kjøpt med kontanter. Dagen etter ble printeren installert, en slik printer installert på din maskin. Så hentet du opp artiklen om Hanan og Ways of Seeing. Så hadde du tre print, du printet ut tre ting. Halvtime senere ble printeren koblet ned og aldri vært i syne, kommet til syne lenger. Og... Her har vi video av deg som bærer søppel inn i bilen da, en halvtime etter at du har koblet fra printeren. Er ikke det en printereske det du har der? Er ikke det en printer du har i den dagen? Det andre beviset som er like sterkt, det var i dag, og det var frimerkebeviset, som er helt superfascinerende. Grundig bit for bit, jeg skal ikke gå gjennom alt, men så er det bare sånn at de frimerkene som finnes på to av trusselbrevene, er fra samme hefte som man fant et halvfullt hefte hjemme hos henne. Det er sånn, alt stemmer at de kommer der, og de testet ut 275 andre hefter for å se om de fant de samme likhetene, og det var ingen av dem som stemte, men akkurat de stemte. Let's look around for someone. Excuse me? Hi? Do you have 5 minutes? Do you think that's art? Yeah, actually it is. It's a masterpiece. It shows the violence black people in the US go through every day and also use clips throughout the whole video, like sort of a history, a rendition of the American, like the state of mind and how it goes there, and also so like how black people are most violent against each other, how they break each other down, how they go face to face, back to back, and clash against each other in a such violent manner that they fall and die. It shows very, very hard, tough ships, but it also shows what it is to be black, what it is to be proud, to be vigorous, to be full of life, living your everyday life till you feel like you are supposed to die. It shows what it means to go out in the streets not knowing if you're going to die today or not, and it shows it in a way that's beautiful, and beautiful in a way that it can hurt you. You can see some images and you're like really torn inside, you feel like moving it inside, and you feel your whole stomach churning, but at the same time you feel very, very alive. And also, like, one of the first clips in the beginning is a person breathing on a like a medicine bench or something like that, and you can see that that person is breathing really, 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 really hard, because that is what it is to be black in America. It's really, really hard. You have to breathe with every ounce, with every microsecond. You have to, sometimes you just get so tense, and then your whole body, it's like flaring up, and it's like going into like a convulsion. It's hard.
Thank you so much. Have a good day. Jeg har alltid hatt en forkjærlighet for private samlinger. De private samlingene er ofte overraskende fordi de har blitt drevet fram av en personlig smak, noe som preget utvalget av bilder og gjenstander. Min absolutte favoritt er The Wallace Collection i London. Huset, som ligger rett bak Selfridges, har vært privatboligen til 5 generasjoner av familien Wallace, hvor vi finner både diplomater, politikere og vidunderlige vertinner. Familien Wallace' voldsomme rikdom stammer fra eiendom i England og Irland. Godt uttenkte ekteskap gjorde at rikdommen bare økte, og kunst ble en interesse. Der de første beboerne av Hertford House samlet både Reynolds, Gainsborough og Canaletto, er den fjerde markiens uekte barn som virkelig fikk fart i sakene. Markien levde et utsvevende liv, var stadig på farten og kjøpte kunst og antikviteter både i England, Italia og Frankrike. Bildene er av varierende kvalitet, og kjente og ukjente bilder henger om hverandre, tett i tett. Slik blir besøket en opplevelse. Er det her det henger, tenker man, når man kommer overraskende over en klassiker, eller noe man ikke hadde tenkt på å få se i det hele tatt. Markien var glad i historiske skildringer og alle slags damer. Ekstra moro er det å få se bildene i sine opprinnelige omgivelser. Og det er da man tenker at hadde det ikke vært morsommere om våre egne milliardærer åpnet dørene til husene sine i stedet for å mase seg til all slags plass og avtaler i de offentlige museene. For tenk så gøy å få stige inn i Stein Erik Hagen sin villa for å se hvordan han selv samler og lever med kunst. Få se arkitekturen og møblene og alt andre han sparer på som kan gi oss en del av personligheten og ikke minst tidsånden. Hva får plass i stua? Og hva dekorerer mer private gemakker? Og Tangen, kunstsamler og direktør for oljefondet. Er det modernismen som henger i gangen? Det er det som er så flott i Wallace Collection. Det impulsive, det umoralske og det utsvevende gir en egen stemning til bildene i de grønne, røde og blå rommene, der ikke bare bilder, men møbler, uniformer og nikknakk viser oss hva markien tenkte om verden. Det er ett bilde malt av en kvinne, og det er en flott Elisabeth Vichel Lebrun. Dette henger i rommet som har vært det tidligere kontoret til markien, hvor han også oppbevarte gjenstandene og møblene han hadde kjøpt etter at de kuttet hodet av dronning Marie Antoinette av Frankrike. Og slik får man også en liten bit historie, for fra hele Europa strømmet rikingene til og fikk kjøpt gjenstandene etter overklassen og de kongelige som ble henrettet under revolusjonen. Der er kommoden til Antoinette, teserviset til prinsesse Lamballe og klokken til Ludvig den 16. En plakat i glass og ramme annonserer aksjonen på Le Petit Trianon, og her kan vi se at så hissige var de revolusjonære på å bli kvitt minnene og sporene etter dronningen at de som kjøpte varene slapp å betale skatt på eksporten. Monsieur de la Croix, som monterte det hele, var en sann revolusjonær og ikke noen grei kar. Nei, rett og slett en blodtørstig jævel og faren til maleren de la Croix. Så her ser vi at interessen for kunst gikk i arv. Men det viktigste for oss er at vi kan bli minnet på at dette var museenes opprinnelse. I 1793 grunnla nemlig konventet Louvre, forteller forfatteren og surrealisten George Bataille, og sier deretter at det er giljotinen som la grunnlaget for det moderne museet. Kongen og de rikes kunst ble tatt ut av sine private slott og boliger og gitt til folket så de kunne beskue dem og beundre gjenstandene, tillegge dem sine egne fortellinger og i det hele tatt bruke søndagen på noe trivelig. Senere skulle museer åpne over hele verden, også her i Norge, hvor vi fikk vårt nasjonalgalleri i 1837. Det er vanskelig i denne sammenhengen ikke å påpeke ironien i at de statlige museene i Norge nå ikke bare står med åpne armer, men regelrett løper etter de kongelige og de rike for å kunne fylle våre felles museer, tuftet på ideen om frihet, likhet og brorskap,
kjøpe deres private kunst og eiendeler. Jeg heter Martin, og jeg representerer Origami Politica. Jeg har blitt spurt om å komme hit og snakke litt om hva som har hendt den siste uka i rettssaken. Det har jo vært en del. For de av oss som er litt Sherlock Holmes i ansiktet, vil jo mange ha tenkt på alle disse printersporene og diverse frimerker og hele den tekniske betaen. Men for meg som er politisk interessert, så har det mest interessante egentlig vært nettverket bak som har kommet frem nå. Og især Ingvild Smines, Tybring-Gjedde og den rollen hun har hatt. For det er hun som egentlig har vært hovedpersonen denne uka. Det er hun som setter Bertheussen i kontakt med Rita Carlsen i Human Rights Service. Det er hun som er statssekretær, som manipulerer rundt forbi, som prater med sine tamme journalister, og i det hele tatt har et nettverk som gjør at Bertheussen føler at hun har mektige mennesker i ryggen. Rita Carlsen i Human Rights Service er jo den andre hovedpersonen her, og hun har av en eller annen merkelig grunn unngått media ganske enkelt ved å la være å snakke med dem. Det er ingen som har satt et spørsmålstilling med den rollen hun har hatt med å formidle kontakter, med å lekke med bilder, noe også Tybring-Gjedde har gjort. I det hele tatt, dette har fascinert meg med denne uka. Det mest graverende er jo den meldingen vi så fra nettverket, der Tybring-Gjedde direkte henvender seg til Bertheussen og ber hun kontakte sin mann for at han skal ta kontakt med påtalemyndighetene. Som Pia-Marie Roll oppsummerer det, Smines Tybring-Gjedde viser en total mangel på respekt for det statsrettslige prinsipp om at en regjering skal aldri påvirke påtalemyndighetene. Og det er virkelig sjokkerende. Og det er det som burde få et virkelig etterspill politisk. Det vi ser er en samrøre mellom det som er en såkalt tenketank, HRS, som av en eller annen grunn er statsfinansiert for å skrive muslimfientlige saker hver eneste dag, 365 dager i året, og en statssekretær som senere blir minister for intern sikkerhet og beredskap. De er omtrent best friends forever, kan det virke som. Beste kompiser, og det er virkelig forstemmende. Dette er folk som har drevet hatkampanjer mange ganger før, og som har et helt maskineri for å gjøre det. Den tingen har kommet frem, og det har vært viktig. Og for de av oss som har fulgt ytre høyre, er det andre sjokkerende poenget, hvordan nettopp HRS blir brukt som et våpen mot fiendene til FRP-regjering. Man skulle tro utifra beskrivelsen og utifra bevilgningen at de var en tenketank på lik linje med andre organisasjoner som ble tatt inn til innspill og høringsuttalelser. Men det viser seg i stedet at de nærmest har vært strateger for FRP i deres angrep på sine fiender. Dette er noe vi har sett i USA med Steve Bannon, sin rolle for Trump med Breitbart News. Og det vi ser er at de mobiliserer hat mot enkeltaktører, noe vi har sett Reset gjøre før mot andre. Men det som er nytt her er at det går direkte inn i regjeringen. Det er ikke HRS som pusher på for at folk i politikken skal gjøre noe, men det er folk i politikken som pusher på for at HRS skal spre hat mot bestemte mennesker. Det er også veldig sjokkerende. HRS klarte å forme narrativet rundt dette stykket på en måte som også burde skremme norske journalister, og som vel til en viss grad ser ut å ha gjort det. Jeg ser VG sier at vi i Ways of Seeing TV driver med skadefryd, men det er ikke det vi gjør i det hele tatt. Det vi påpeker en direkte demokratisk problemstilling, der ytringsfriheten gjelder for noen, men ikke for andre, og der FRP på den ene siden kan klare å skrike om ytringsfrihet for rasisme, men når det blir vendt mot dem, så skriker de om nedleggelse, straff, fratak av penger, og så videre,
uten at noen særlig mange kommenterer denne dobbeltheten. Det irriterer meg skikkelig tungt. Bismarck sa en gang at det er to ting du ikke vil vite. Det er hvordan man lager pølser og hvordan man lager politikk. Denne uka har vi fått et skikkelig innblikk i pølsemageriet, som ligger til grunn for FRP's jobb i regjeringen. Det håper jeg virkelig en del folk har fått med seg. God appetitt. Skal vi møtes igjen? I torden, storm eller regn? Når kampen er tapt eller vunnet? Selv bryr jeg meg ikke så stort om hvem som vinner, hvem som taper. Vakker skal bli stygt, og stygt skal bli vakkert. Og hvem som ender som den største grisen, er det uansett alt for tidlig å vite. Neste uke er det eksplosivene som står for tur. Det blir spennende, for som Odd Nerdum pleier å si, det er godt å bli sett og vondt å bli gjennomskuet. Ses neste uke.